Møt Tom. Efter tre intense timer med brainstorming vet han at det vil oppstå problemer. Kan du skrive om notatene fra møtet, Tom? Pass på at alle får en kopi, Tom. Bare ta bilder med telefonen, Tom. Skal ikke være for komplisert, Tom. Du trenger bare å redigere dem litt, og så finne en måte å sende dem til alle. Du gjør det bare hjemme I kveld, Tom? Kanskje ikke. Tenk om det var en enkel måte å løse Toms problemer. Oxford presenterer Smart Charts. En flip-over-blokk som fungerer med SCRIBZEE-appen. Notatene dine konverteres til en lett PDF-fil som du kan dele umiddelbart. Ideen enkel. SCRIBZEE-kompatible produkter har spesielle funksjoner som tillater bruk av vår patenterte teknologi for å fange tegn. Rammen nøyaktig og automatisk. Kontrasten optimal, og notatene dine blir alltid lagret I våre sikre skyer. Glem gamle dager. Med Smart Charts og SCRIBZEE kan du gjøre livet enklere, slik at du kan fokusere på viktige ting.